Ja, Janet. Dolph er en heldig fyr. Ja, det er han. Og alle vet at Betty er en flink liten kokk. Ja, det er hun. Og Ralph blir forfremmet på jobben om et år eller to. Ja, det blir han. Hey, Janet. Yes, Brad? I got something to say. Uh-huh. I really love them. Skillful way. You beat the other girls to prize bouquet. Oh, Brad. But I slam it. Janet. The future is ours, so let's plan it. Janet. So please don't tell me, Janet. Janet. One thing to say, and that's that it. Janet, I love you. The road was slow, and I ran it. Janet. I'm a heart, and you've had it. Janet. One thing to say, and that's that it. Janet, I love you. For å besøke en Dr. Everett Scott, tidligere college-professor og nå en god venn av de begge. Det var sant nok at det var mørke stormskyer, tunge, svarte og overhengende i akkurat den retningen de var på vei mot. Det var også sant nok at reservedekket de hadde sårt trengte luft. Men som to helt vanlige mennesker på en helt vanlig natt, så kunne ikke en liten storm spolere en ellers helt vanlig stormfull kveld. Dette var en helt vanlig kveld de ville huske lenge. Janet. Hva var det så smalt sånn? Jeg tror et av dekkene har punktert. Oi! Hva er veien, Scott? Det ser ut som vi har kjørt feil ved forrige veikryss. Men hvis vi fortsetter videre, så tror jeg vi kommer tilbake til hovedveien. Du får bli inn her i bilen og holde deg varm. Så får jeg se om jeg finner noen som kan hjelpe. Ja, men hvor skal du hen? Jeg er jo langt ut i ødemarka! Du kjørte ikke vi forbi et slott på et par kilometer siden. Kanskje telefonen ikke er lånt? Jeg blir med. Det er ingen vits at vi begge skal bli våte, Janet. Jeg blir med. Og forresten, elskling, så kan det jo være at eieren av telefonen er en vakker ung kvinne, og så kommer du kanskje aldri tilbake. Hahaha.
litt kan jeg ha en telefon vi kunne lånt. Hallo? Ja, god dag. Vi lurte om vi kunne hjelpe, du skjønner. Vi har hatt et lite uheld nede i veien. Og det har vi en telefon vi kunne lånt. Dere er våte. Ja, det regner skikkelig. Ja. Ja. Dere får komme inn. Så snilt. Vent her! Også, etter å ha trosset det barske været, virker det som om fru Fortuna, lykkens gudinne, smiter ned på Brad og Janet. Eller var det ikke sånn? Det var sikkert og visst at det var et eller annet med dette huset. Som et punktert dekk og en våt kveld hadde forært dem, så fikk de begge til å forholde seg forventningsfulle, men usikre. Men hvis de skulle nå sin destinasjon i denne natt, så ble de pent nødt til å ignorere sånne følelser, og simpelthen ha nytte av den hjelpen de ble tilbudt. Brad, hvordan sted er dette her? Jeg er så redd! Det ser ut som en jakthytte på eksentriske særinger. Å, du skjelver jo. Ja, jeg er klissvåg. Skjønn her, Janet. Det kom varm luft fra den luftkanalen. Må ta av jakken og tørken, så skal jeg prøve å finne en vaktmester. Skjerp meg, Janet. Jeg er her. Det er ingenting jeg var redd for. Se her. Det er jakken min også. Ok, kjære. Det går bra, Janet. How do you do, I see you met my faithful handyman. He's just a little brought down because when you knocked, he thought you were the candyman. Don't get strung out by the way I look. Don't judge a book by its cover. So I'll remove the cause.
but not the symptom. Og dette Janet Weiss, min forlovede. Dere veldig heldige som blir invitert opp til Franks laboratorium. Mange ville donert sin høyre arm for muligheten. Sånn som dere, kanskje? Jeg har allerede sett det. Han Frank, mannen din? Våre herre foreløpig ikke gift, og jeg tror ikke det noensinne vil skje. Vi er hans tjenere. I så fall er han veldig heldig. Ja, han er heldig. Dere er heldige. Vi er alle heldige! Alle bortsett fra Eddie. Eddie? Pizzagutten. Alle vet ikke bra nok. Vår herre ville simpelthen forbedre hans posisjon. Det var da bemerkelsesverdig av han. Ja, det virker ikke som det er så lenge siden han dro. Bo! Rett til helvete! It's astounding. Time is fleeting. Madness takes its toll. Not for very much longer. I've got to
som et sinn. Lås igjen en lås. Og det er det samme som begynnelsen på slutten. Forstår dere? Nei. Dette er morspill, Janet. Kan jeg få pipe noe? For fiskene? Nei, takk. Nei. Helt riktig. Så fantastisk å ha forfriskende mennesker rundt seg. Magenta, Colombia, assister Riffraff. Jeg vil gjerne underholde besøket vårt. Brad Majors. Og dette er min forlovede. Gent Weiss. Weiss? Weiss. Enchanté, så celebert. Og få noen charmerende undergevanter dere går med. Men se her! Ta disse på dere. Så vil dere føle dere litt mindre sårbare. Vi tar aldri imot gjester her, med mindre vi kan behandle dem med vennlighet. Vennlighet? Alt du ville bare låne en telefon? Et forespørsel av all rimelighet, noe dere har valgt å ignorere. Ikke vær utakknemlig, Brad! Utakknemlig? Brad, så kraftfull du er, så virig. Et frakt eksemplar av en manndom. Så dominant. Janet, du må være stolt. Ja. Si meg, Brad, har du noen tatueringer? Så absolutt ikke. Nei. Du da, Janet. Gud, nei. Alt er i sin klarhet, mester. Vi simpelthen venter på dem for å gi klare signal. I kveld, Brad og Janet, vil paradiset bli mitt. Så bedårende! Det var merkelig hvordan det endte. En av skjebnens luner, faktisk. Et sånt øyeblikk. Alt er mørkt. Mikroskipene funker ikke. Og du føler at du er konfrontert med noe du ikke helt har løsningen på. Du får panikk. Du er fanget. Og det er ingen vei ut. Og selv om det er det, så vil det mest sannsynlig være en blindgate. En enveisbillett. Og så, plutselig, knekker du koden. Alle blikkene passer sammen, og for en idiot man har vært. Svaret lå der hele tiden, og det skjedde ved en slump. En ren tilfeldighet. Tilfeldighet. En ren tilfeldighet. Tilfeldighet. Å Gud, det var sånn jeg oppdaget hemmeligheten. Den unnvikede ingrediensen, den lille gnisten. Livets levende pust. Ja. Jeg har nå den kunnskapen. Jeg har nå nøkkelen til livet. Dere skjønner, Brad og Janet. Dere er heldige i denne natt. Hvor min vakre skapelse er klar for sin fødsel. Dra i spakene til den soniske oscillatoren og skru reaktorkraftens input opp. Tre. Hakk. Brad! Det går bra, Janet. Thank you.
oppfører man seg ikke. Og så rett etter en fødsel. Vel, ingen er perfekt, men jeg synes du gjør den rimelig god jobb med kjærlighet. Du er resultatet av mangfoldige timer med slit. Og nå, min vakre skapning, er du klar for den ultimate test? Du bærer den. Men før det, møt min familie. Magenta! Riff-raff! Colombia! Møt Rocky! Hei, Rocky! Hei, alle sammen! Hei. Så, Brad og Janet, hva syns dere? Jeg liker jo ikke menn med så mye muskler. Vel, jeg lager den ikke til deg! Kjære. A weakling, weighing 98 pounds, will get sand in his face when kicked to the ground. And swoon in the gym with a determined chin, the sweat from his paws as he works for his cause will make him glisten and gleam and with massage and just a little bit of steam he'll be pink and quite clean. Give me a strong man. Oh, honey! For the dog man! He'll eat nutritious high protein and swallow raw eggs. Try to build up his shoulders, his chest, arms and legs. Such a leopard. Cosmic lights came into my life, and I thought I was divine.
Ok. Kom. Det er veldig kjøtt du skal være veldig over dette her. Jeg vil at du skal forstå at det var en nødvendighet. Han var en trussel, og ingen skal få besudle mitt livsverk. Og Rocky! Bata! Der står det! Det var ikke så verst, var det vel? Og
var ikke verst i det hele tatt. Jeg tror du synes det var riktig så behagelig. Så mykt, så sensuelt. Nei, nei, vent! Jeg vil aldri ha... Men, vær stille. Janet ligger sikkert og sover nå, og du vil vel ikke at hun skal se deg som dette? Som dette? Som hva? Du lurte meg. Jeg trodde dette var the real thing. The twist the cap of refreshment. Som å åpne en flaske cola. Brad! Bare innom det. Du likte det. Ikke sant? Det var deilig, ikke sant? Du vet, det er ikke ulovlig å gi seg hen til nyttelse, er det vel? Kanskje vi skal prøve en liten action replay, en liten gjentakelse. Oh, Brad! Du har kastet bort så mye tid allerede. Jeg trenger ikke å vite om dette her. Jeg skal være helt tyst. Sikkert Janet ikke får vite noe. Ja. Herre, Rocky er forsvunnet. Laboratoriet er tomt. Din nye lekekamerat har kommet seg løs og befinner seg nå et sted i bygningen. Kom an! Guriland, hva er det som skjer her? Og hvor er alle sammen? Hvor er Brad? Hvis vi bare ikke hadde dratt på denne reisen. Hvis bare ikke bilen hadde brutt sammen. Hvis vi bare var med venner eller normale personer. Om og bare. To små ord. Ord som ble repetert om og om igjen i Janets hode og vokabular. Men det var for sent snu nå. Det var som om hun surfa på en bølge. En tsunami. Det var galskap å kjempe imot. Hennes eneste sjanse ville være å surfe på bølga inn til land. Tilpasse seg. Og sånn overleve. Det er deg. Du, jeg prøver å gjemme meg for Frank og hans medhjelpere. De skremmer meg. Tenk mye på Eddie. Jeg har en dårlig følelse av at noe gal her. Det er som et mareritt. Du, er det sant at du liker ikke menn for mye muskler? Tja. Har du litt plass? Jeg får lov med Brad. Akkurat som Betty Monroe med Ralphs Hapsett. Men Frank sine kyss overveldet meg med en ekstase jeg allerede drømte om. Det var varme, brennende kyss. Og jeg kunne se Brads ansikt foran meg, og min sjel skrek nei! Men mine lepper var sultne, altfor sultne. Og jeg ønsket å bli elsket med hår og hud. Min kropp pulserte i spenning. Brad, hvordan kunne jeg gjøre dette mot deg, min elskling? Dette rommet er som en livmor for meg. Ja, der ser du. Det er instinktivt. Du kom tilbake her fordi du føler en trygghet. Hvor er Brad? Hva har de gjort med han? Janets følelser løp løpsk, mens hun frenetisk trykket på knappene til overvåkningssystemet. Dette overvåkningssystemet viste bilder av tomme korridorer og rom, men masse bevegelse på Brads soverom. Hvis man er offer for anger etter en upassende seksuell handling, skulle en tro det var logisk at lovbryteren ville være mer sympatisk mot en i samme posisjon. Men følelser er jo en irrasjonell og mektig mester. Og for hva Janet så på overvåkningssystemet, var det litt tvil om at Janet var dens faktiske slave. Brad! Hvordan kunne du? Jeg kan ikke stå på noen lenger. Tell us about it, Janet. I was feeling done in, couldn't win. I'd only ever kissed before. You mean she? I thought there's no use getting into heavy petty. It only leads to trouble and seat wetting. Now that I won't.
Jeg vil anta at den fra en annen planet.
Hvorfor du vil gjøre det samme med oss som du gjorde med Eddie? Eddie? Jeg har sett han, han ser ikke. Si meg! Dr. Scott, hva vet du om Eddie? Jeg vet en god del om mange ting. Du skjønner, Eddie er tilfeldigvis min nevø. Dr. Scott! Ja, Brad. Min søsters sønn. Jeg visste han var ute på skråplanet, men det er verre enn jeg fikk da. Romvesenet! Fortell, doktor! Fra dagen han ble født, var han trøbbel. Mora prøvde forgjeves, men han gav henne bare skamkjensle. Da hun døde, var det bare rock'n'roll og et beist av et sparkesykkel han ville ha. Men jeg tror han ble dratt inn i noe, for en dag kom det et brev der det stod: «Jeg har tatt vatten over hovedet mitt. Skynd deg, ellers er jeg kanskje død.» Det kan ikke fortsette med sine onde planer. Det var derfor jeg kom hit i kveld. Be en bønn for Eddie! Jeg tinte han nettopp opp. Skjebnen hans er i boks. Jeg kaster han ned søpla. Flink jente. Din! Der! Det burde holde dere alle i sjakk. Føttene mine! Jeg kan ikke bevege føttene mine! Ikke heller! Det er som hun er linfast. Dere er det. Så skjelv i frykt, små insekter. Ok, det er klart for start. Sett den soniske sansluseren til program 11 og sikre alle nivåer til null. Slapp av. Du vil ikke finne det jordisk folk helt lett å bytte du forventer deg. Dine av sonic transduseren, det er vel en slags fysiomolekulært transportmiddel? Tror det eller ei, baby. Du mener? Ja, Brad. Det er noe vi også har jobbet med. Men det ser til vår venn her har funnet en måte å perfeksjonere det på. Et apparat som er i stand til å bryte ned solid masse, for så å prosjektere det gjennom rom. Og hvem vet, kanskje til og med tid. Skal du sende oss til en annen planet? Å, kjent! Så naiv du er. Så bedårende. Riff-raff! Magenta! Du våger ikke røre det, hører du? Du våger ikke! Åh, jeg har fått nok av dette! Først kaster du meg til side for Eddie, og så kaster du stakkars Eddie til side for Rocky. Du tygger folk om å spytte dem ut igjen. Jeg elsker deg! Og hva fikk jeg ut av det? Ingenting! Vel, jeg har fått nok. Du får velge, Frank. Meg eller Rocky? Det er ikke lett å ha det gøy. Selv å smile en gang. Og barna mine vender meg ryggen. Rocky oppfører seg akkurat som Eddie gjorde. Kanskje jeg gjorde feil i å dele hjernen mellom de to. Når er vi reiser tilbake til Transylvania? Jeg er lei av denne verden. Magenta! Jeg er uendelig takknemlig for både deg og din mor, Riff-Raff. Og jeg vil at du skal vite at når humøret mitt snur, så kan jeg være ganske så generøs. Jeg ber om ingenting, mester. Og det skal du få. I overflod. Våre venner må være rastløse! Og så, ved et utrolig sammentreff, virker det som om Brad og Janet skulle holde deres avtale med deres gode venn, Dr. Everett Scott. Men det var jo noen forhold som ingen av dem kunne ha forutsett. Og bare noen timer etter at de hadde kunngjort sin forlovelse, så hadde Brad og Janet begge smakt forbudt frukt. Så hva med den soniske transduseren som hadde blitt nevnt?
Hvilke ytterligere ydmykelser sto Brad og Janet overfor? Og med hva som hadde skjedd tidligere denne kvelden, så var det liten tvil om at dette neppe ville bli noen piknik. Yeah.
skjønner da jeg sa at vi skulle returnere tilbake til Transylvania, refererte jeg kun til Magenta og meg selv. Jeg beklager hvis mine ord var misledende. Du skjønner, du skal bli her. I kjelen, i alle fall! Herregud, en laser! Det stemmer, Dr. Scott. En laser i stand til å sende ut en stråle av ren antimaterie! Hva er det du mener? Skal du drepe han? Hva er hans forbrytelse? Du så hva som skjedde med Eddie. Samfunnet må beskyttes. Akkurat, Dr. Scott. Nå, Frankenfurter! Skjebnens time er kommet. Si farvel til alt dette, og hallo til intethet! Gjør ditt verste, du underlegne! Nei! Nei! Pappa? Thank you.
Thank you.